Dette Christian fra Secret Chest. Jeg finner ikke på et spill I dag, så kanskje jeg skal ta og lage review av Mad Catz Mojo for dere. En liten mikrokonsol av Mad Catz, selvfølgelig. Og vi kommer til å ta en liten titt på den rootede versjonen av konsolen. Yes! Hei! Jeg trodde ikke dere følte med, så jeg gikk på spill PC. Jeg går tilbake til Mojo nå, Yes, da vi over på Mojo. Her ser vi jo at konsolen pusher grenser med grafikk, med Tegra 4. Og det jo fast processing her, og hele... Nei, jeg bare tuller. Det som blir forskjellen på denne omtalen og den forrige jeg hadde, jo at denne gangen så konsolen ruta. Altså at jeg har fått litt mer tilgang til flere spill som jeg ikke har hatt før, som vi ser nå. Sonic var blant annet et av de spillene jeg virkelig savnet og klaget litt over at jeg ikke hadde på Mojo, men nå ser vi jo at ting går videre, og vi kommer til å ta utgangspunkt I Mad Catz Mojo rooted versjon. Ja, her ser vi hovedmenyen til Mojo. Det et helt typisk standardisert Android-nettbrettpreget utseende. Og det veldig mye... Ja, det veldig greit å manøvrere I. Du har flere måter å gjøre det på. Blant annet så har du en sånn håndkontroll, som du har typisk piltastsystem. Og så kan du bruke joysticker og kombinasjon med D-pad til å manøvrere deg gjennom. En annen ting som veldig kult med Mojo, at du har mulighet til å plugge inn datamus og tastatur, så du kan bruke dette som en PC til å surfe internett, bruke Facebook. Og det veldig fantastisk deilig å kunne bruke mus på en konsol. Det ikke alle spill som like godt egnet, men du har blant annet Plant vs. Zombies, veldig greit til mus og mustrykking I hvert fall, og så har du andre skytespill som egner seg. Det eneste som jeg ikke synes så fan av, det at du har den der touch-linje der nede som brukes på nettbrett og telefoner og sånt. Den føler jeg trekker litt grann bort ifra et generelt konsolsystem. Det jeg hadde tenkt å teste var den faktiske ytelsen til systemet. Og da har jeg brukt 3D Mark, en veldig vanlig og en veldig hardcore grafikkmotor for å sjekke hvordan ytelsen og som du ser her så det veldig fortreffelig. Grafikken fin, FPS-en høy, og jeg veldig imponert over scoren. Den 8596, det ganske høyt. Og dette på Extreme, Ice Storm Extreme vil jeg merke. Hvis vi tar og sammenligner det med den direkte konkurrenten, Oya, så på samme test så den på 2251, og det jo langt under hva Mojo får til. Ikke disse tallene sier det så mye, så kan vi sammenligne det med Samsung Galaxy S3, en relativt utbredt telefon. Som vi ser på Ice Storm Extreme, så har den 3193 på average. Og det vil si da at Mad Catz Mojo 2,5 ganger så kraftig omtrentlig. Så hvis du har spilt på en Galaxy S3, så vet du nå så cirka hvor Mojo står I forhold til det. Utenom hestekreften og alle de kule funksjonene, har Mojo fått en rekke gode titler etter å ha blitt rootet. Som for eksempel Sonic the Hedgehog 4, episode 2, Sonic the Hedgehog det originale, selvfølgelig Sonic CD, men ikke minst alles favoritt Sonic the Hedgehog 2. Sonic! Og prøve å være litt seriøs, så har Mojo forhåndsinstallert Nvidia Tegra sånn. En veldig kul app som viser deg hvilke spill som optimalisert for Tegra. Altså grafikkenheten du har på konsolen. Og dette en veldig grei liste som bare viser oss hva som å finnes på vanlige Google Play Store. Vi har også Mojo's Featured Games, som optimalisert for håndkontrollen, og
generelt sett er designet til å tilpasse konsolen, og det her har det blitt veldig mye bedre etter at det ruta seg. Spill som GTA San Andreas har jo kommet, og det som er kult her er at spillet du har kjøpt fra før på Google Play Store har du her også, så dette er veldig bra. Nei, vent, det er Crazy Taxi. Vet du hva? Jeg tror jeg kan gjøre noe fett her nå. Vi kan jo ta originale Crazy Taxi fra Dreamcast, og så kan vi jo bare ta og teste det ut og sammenligne det. Det blir fett. Det første man blir oppmerksom på er oppløsningen. Her blir det tydelig for oss Mojo spiller spillelsen i HD, og farger er langt kraftigere som du også ser. Med andre ord, Dreamcast-brukere, dere kan trykke over til Mojo. Et annet spill jeg vil rose er Reaper. Dette er et spill som spilles mye på mobil og nettbrett, og personlig så har jeg gjort det samme også. Men det ble en helt ny opplevelse etter at jeg prøvde på Mojo. Håndkontrollen er bare rett og slett designet for dette spillet, og man presterer veldig mye bedre med Mojos egen håndkontroll, som bare setter hele spillet på et nytt perspektiv, og dette her føles ut som et hardcore konsolspill som virkelig løfter opp hele opplevelsen med Mojo. Dette her er definitivt mitt favorittspill på Mojo, og håper det kommer flere av disse. Det eneste som trekker ned litt er navigering på hovedkartet. I stedet for å ha en piltast for å velge hvor du vil hen, så må du bruke en joystick for å ha en sirkel til å gå rundt med. Og så må du peke hvor du vil hen, og av og til så hjelper det ikke å dobbelttrykke, så du må bla ned til høyre hjørne for å trykke travel for å komme deg videre. Dette ødelegger som sagt konsolfølelsen bitte litt, men spillet er så bra ellers at dette her betyr ingenting. Alt i alt så er jeg veldig fornøyd med Rooted Mojo. Før jul så var det veldig få spill, og jeg kunne ikke installere veldig mange applikasjoner heller. Nå har det åpnet seg for langt flere spill, og nå kan jeg bruke 3D Mark, så jeg fikk teste hvor kraftig konsolen var. Det er flere spill tilgjengelig nå, slik som Sonic, Meltdown og Asphalt 8 Airborne. Videre så er det veldig greit å ha endelig fått Netflix. Mojo satser jo på å være en liten mediestasjon med den fine håndkontrollen sin med hurtigbar som har pause, volum og veldig mye annet. Veldig, veldig deilig å kunne kontrollere dette fra håndkontrollen din og ikke drive og måtte trykke select for å få på en taskbar eller å måtte strekke seg etter en fjernkontroll, så dette er bare veldig nyttig. Tegra 4 viser fantastisk god grafikk, og spill kjører veldig mye bedre enn på andre telefoner og Android-konsoler. Så routing er anbefalt på det høyeste. Jeg vil anbefale alle som vurderer eller har allerede kjøpt seg Mojo å gjøre dette, fordi konsolen blir bare veldig mye bedre. Mojo tar spill et skritt videre og bare rett og slett gjør mobilspill massivt enkelt og greit. Konsolen er fantastisk når den er rootet.